Og velkommen til Kveldstanker i dag. I dag sitter jeg inne. Eh, altså Det høres så brutalt ut at jeg sitter inne, men jeg sitter innomhus. Eh, det, det er ikke mer alvorlig enn som så. Eh, min fru tykte det var altfor kaldt å sitte ute i skogen i Kyrland i dag og spille inn. Og det tykker jeg faktisk hun har helt rett i. Eh, det går jo mer enn Altså, jeg regner vel. Kanskje at jeg sitter en 30-40 minutter på, den tid, på det som jeg spiller inn. Så, så det, det går litt tid. Så fast det ikke verker som det er så mye. Men i hvert fall. Godt å se deg, og fortsatt glad påsk. Vi holder i, og det er påsk fremdeles, håper du har fått med deg gudstjenesten vår på vår hjemside av bengsforsmisjonskyrka.se, eller på vår YouTube-kanal. Du finner det der. Eh, har, du fått, har du ikke fått det med deg, så finnes den der, altså. Så du er velkommen til å komme innom. Det er muligheter til å bli med og synge i salmene i dag. For tekstene kommer opp på skjermen, som vi gjør iblant. Det er litt mer ekstrajobb for vår Mikael som redigerer, men eh, vi gjør det iblant, så, så det blir litt trevelig å være med og synge også. Det er jo sånn. Jeg har noen bibelvers, som jeg vil, eller noen, det er tre bibelvers, som jeg har lyst til å dele med deg denne kvelden. Det er fra Romerbrevet, kapittel 5, og vers 6, 7 og 8. Og det handler om påskens budskap. Der står det så her.: Før nær, ti, nær tiden var inne, medan vi ennu var maktløse, dog Kristus i det ugudaktige stelle. Knappast vil noen dø ens for en rettferdig. Jo, kanskje våger noen dø for den som er god. Men Gud beviser sin kjærlighet til oss gjennom at Kristus sto for oss, medan vi ennå var syndere. I dag har jeg tent et jus bak meg, som du kanskje ser. Og jeg tykker det juset skal få lov til å symbolisere det juset som Jesus er og har tent for deg og meg, og for alle mennesker. For nær tiden var inne. Altså, tiden var der. Den var redo. Den var klar. Nu er tiden. Da hender det. Medan vi ennå var maktesløse. Altså, der er vår menneskelige situasjon. Alle vi mennesker, vi sitter der i den situasjonen. Der vi er maktesløse innenfor lagens krav og bud. Vi kan inte stelle opp til alt det som skulle gjøres for at vi skulle være gode nok. Eller for å si det på en annen måte – vi kan ikke vare fullkommelig slik som Gud hadde tenkt at vi skulle vare. Derfor så sender han Jesus, altså, til vår jord, for å lide og dø på et kors, og for å, å, å overvinne døden og dødsriket, og stå der som den store triumfereren, segerherren fra Golgata. Og så sto det, men Gud beviser sin kjærlighet til oss gjennom, Christ, gjennom at Kristus sto for oss, medan vi ennå var syndere. Og jeg er så takksam for disse orda. Jeg, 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 jeg prater om dette her jevnt og stendig, og kanskje blir du lest på det jeg sier, altså. Men jeg har så inderlig lyst til at du skulle få gripe fatt i dette her verdifulle og viktige, nemlig at Jesus han dog for deg. Han dømmer deg ikke. Han kommer ikke til å sie til deg Og så sier han, 'Du Åge', eller hva du nå heter. Ja, det er jeg som heter Åge, da, men hva du heter. Og så sier han ikke at 'Nå må du ta deg sammen, og så skal du 'Skal vi se om en uke, så kommer jeg tilbake og ser hvordan det står til'. Nei, sånn er ikke Jesus. Han sier at mens vi var skrøpelige, mens vi var maktesløse, mens vi var forlorade, så kommer Jesus inn i denne verden. Og så gjør han det fullkommelige mulig for deg og meg. Nemlig at du og jeg kan forstå rena og rettferdige innenfor himmelens tron. Inte på grunn av hva vi har gjort, inte på grunn av hva vi har prestert Inte på grunn av hva vi har... Uh, hvor mange gudstjenester vi har vært delaktige i, eller mange predikninger vi har hatt Men det handler enbart om Jesus har fått flytte inn i ditt og mitt hjerte. Jeg har tent et ljus, som jeg allerede har sagt. Et lys som viser at Jesus, han vil tenne et lys i ditt hjerte, i ditt liv. Der du kan få lov til å ta imot den friden, den frynsesgaven, som Jesus har gjort for deg. Jeg vet ikke hvor mange gudstjenester du har fått med deg i påsken. Jeg vet ikke om du har fått med deg mine kveldstanker heller, men jeg har i hvert fall prata ganske mye om påsk. Den seneste vekkeren. Og det har blitt så i gudstjenesten også, naturlig nok. Og kanskje har du fått se litt mer av hvem Jesus er, og hva Jesus gikk igjennom for din og min og vår skyld? Jesus, han gjorde alt dette for han tenkte på deg. Fordi at han elsket deg. Hva står det her i teksten vi leste? Men Gud beviser sin kjærlighet til oss. Altså det er Guds store kjærlighetsgåve til alle mennesker. At Jesus kom til denne jord og døde på et kors og vant en fullkommen seier og ropte det ut. 'Det er fullbordet!' Ja, det gjelder for deg, det. Du som tykker at du gjør så mye galt. Du som tykker at du ikke får til det her livet. Du som sliter og strever, og som Tykker at alt skulle være så bedre og annorlunda. Ja, og Jeg ønsker at du kunne få ta imot det i kveld. Jeg ønsker at du kunne få ta imot denne friden som Jesus vil gi deg denne kvelden. Anten det var for første gang, eller det var på nytt igjen, eller det var for tusende eller millionte gang. Altså, Det spiller ingen rolle. Guds kjærlighet til deg, den er Uberoende av hvor mange ganger du har forsøkt at børja på veien mot målet, mot himmelen. I dag er det en ny mulighet. I dag kan du få komme. I dag kan du si at 'Jesus, kom inn i mitt liv'. Jeg behøver deg. Jeg behøver deg på nytt igjen. Og så sitter du kanskje, kanskje tallig av flest til flest, Kristne kristne mennesker som har vært kristne et langt, langt liv. Hva vet jeg? Jeg ser bare hun med unger som ser på mine kveldstanker. Jeg ser ikke hvem som ser. Men eh, kanskje sitter du og så tenker du at ja, dette her var fint sagt, Åge. Håper det var noen som hørte det. Men kanskje var det nettopp til deg denne kvelden? Kanskje har denne siste året blitt et år der du har kommet på avstand bort ifra Gud? Ja, jeg har hørt noen sånne historier og berettelser om mennesker som har kommet på avstand, bort fra Gud, fordi at kyrka ikke hadde øppet. Kyrka ikke hadde ikke eh, gudstjenestetider eller kyrkkaffe. Du, Det handler ikke om kirka har øppet eller at er stengt. For Gud, han har alltid øppet. Han åpent for deg. deg, deg Han sier, jeg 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 elsker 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 mitt og og barn. i i denne verden. Jeg deg så högt at at sender min egen son, Jesus Kristus, for at du og jeg en dag skal få møtes igjen himmelen. Det er Guds kjærlighetserklæring. Til deg, du som har vandra med Gud i mange, mange år. Og til deg, du som kanskje av en tilfeldighet, om du vil kalle det det dumpa du inn på disse kveldstankene i kveld. Gud, han elsker deg, og han vil at du skal ta imot det som han har for deg. I går sa jeg og leste jeg om at Gud har noe nytt for oss. Gud har noe nytt for deg, og det gjelder også denne dagen. Guds kjærlighet, den inspirerer oss. Og den eh, kaller oss til å vinne sjeler for himmelen. Det vil jeg arbeide med. Det vil jeg være med om. Ikke så at jeg kan få det til. Har jeg, jeg min egen kraft? Nei, langt derifra. Da hadde jeg sittet stille og rolig langt vekke fra folk, trolig. Men eh, eh, ved Guds hjelp, og ved Guds nåd og ved Guds forsyn så får jeg lov til å gå inn og være til sammen med mange mange andre. Og Vi skal få lov til å til sammen være med og bringe Jesus Kristus ut til folk også i dag, i 2021. På tross av korona, på tross av pandemi, på, på tross av restriksjoner. Ja, jeg sier ikke at vi ikke skal få overholde dem og gjøre hva myndighetene sier. Det det er ikke det jeg sier. Men vi skal hitte veier til menneskers hjerte. Ved Guds hjelp så finner vi ham. Ved Guds hjelp så når vi ut. Ved Guds hjelp så når jeg ut til deg. Denne kvelden, Guds kjærlighet, den er for deg. La oss be. Kjære Jesus, jeg bare takker og priser deg enn en gang for at vi kan få lov til å møtes på denne måten. Der vi kan få en samtale eller tale om ditt ord, tale om hva du har gjort for oss. Og jeg takker deg for det ordet du møtte oss med denne kvelden. Og jeg ber om at det skal bli til trøst og oppmuntring og hjelp på veien for hver og en av oss. Og Jesus, du kjenner oss, oss hver og en som ser på dette her. Du vet hva vi behøver. Og jeg ber deg bare, Herre, kom til oss nå, der hvor vi er. I alt det vi bærer på, alt det vi kjemper med, alt det vi har av angst, oro og depresjon og problemer. Takk, kjære Jesus, for at du ser det alt. Og du kommer oss i møte som Guds kjærlighet til oss mennesker. Din nåd er viktig, ja, den er nødvendig. Og jeg klarer meg inntil uten, og vi klarer oss inntil uten om vi er ærlige. Så ber jeg om at du skal få sove godt i Jesu navn når den tid kommer. Eh, I morgen er det hverdag igjen. Det betyr ikke at vi glemmer påskens budskap. Jeg skal fortsette å predike påske altså lenge jeg får mulighet til det. Eh, og, eh, det gjør at jeg òg har tanker om å ha kveldstanker i morgen også. Det er i hvert fall min plan. Så om du våger og vil, da, så ses vi kanskje igjen, da. Hei, da.